Her ser vi da dette der som var at der slapp ikke taket på Odin og Thor. De var tvunget til å ta imot Kvite Krist, men de tog med seg både Odin og Thor inn i kirka her. Ja. Thor med hammeren, samtidsguden Odin med ett øye. Og på grunn til det at de var likeverdige guder og var guder i samme tid, så er de satt på samme linje. Mm. Midgardsormen, som var det mest vesentlige i Vasatron, han var jo den som skulle holde verden sammen ved å bite seg selv i halen. Og hvis han slapp, så var det deres dommedag. Mm. Dragene, som var symbol på styrke og makt, og var plassert i Rausta på husa til høvdinger, og i akter og i front på skip. Det var jo rett og slett en signal om at rør meg ikke, jeg er sterk. Her ser vi da en engel. Ja, er det engel eller er det Loke fra mytologien? Han ble jo også kalt for fuglemannen. Første kirke kommer opp i 1023, står ikke mer enn 75-100 år. Det var det de kalte en stolpekirke. Da brente de endeveden på heil stokk, så satte de steinsatte hver stokk ned, så var det jordgulv. Så gjorde de da litt ut til inngangspartiet med en fin lås. Og det var jo da lokal kunstner, forhåpentligvis, naturlig, så kunne jeg lure inn og gjøre en form for heilgardering her. Dragene dukket opp at, sammen med kristensymbol. Og så brenner jo den kirke nummer to, som jeg førte opp tidlig på 1100. Denne kirka her blir da bygd. 1250. Her ser vi at den låsen som da følger denne kirka, har ingentingen att ifra vikingsymbolet.